Hei og velkommen alle sammen. Godt å kunne sitte ved sjøen og ta lunsj når det er så stille på sjøen. I dag så skal det store jord høstes. Det er kanola, og det er noen bunter som vi må kjøre hjem. Det er sånn i det store og det hele dagens hovedoppgaver. Jeg er farmer Tell, og vi er selvsagt på Kolstoff Norvei. Men vi kan vel ikke sitte her og henge hele dagen, så det er vel bare å komme i gang. I dag så skal vi ikke kjøre den vanlige gromme treskeren vår. I dag skal vi faktisk kjøre en litt eldre Fiat, faktisk. Fiat Geotech heter den. Den er nok ikke helt ny, for å si det sånn, men han er ikke urgammel eller. Det var en nabobom oppi her som fant ut at han skulle slutte å drive med treskinga, så han lurte på om jeg var interessert i å kunne tenke meg å kjøpe den, og da sa jeg at jeg kan teste den, kjøre den på dette jordet her, og så skal jeg komme tilbake og eventuelt diskutere om vi kan få en god pris på den. Så langt har den imponert egentlig ganske bra. Den er veldig behagelig å kjøre. Litt smalt skjærebord på, det er det. Dog ikke så veldig stor kapasitet på tanken, men hva kan man forvente? Dette er jo ikke akkurat en 2018-modell, for å si det sånn. Men starter lett, rusler går greit, så langt er ikke noe å utsette på. Sånn for å ta det litt sånn tekniske når det gjelder spillemessig, så er det faktisk IC-kontroll på den. Det er litt sånn småttere som å kunne åpne dører, slå på, ja, du kan ha lys når du skal laste over til henger, så har du faktisk montert en lampe der som du kan slå på. Det finnes lys inne i tanken på den, hvis du skal inn og gjøre rent eller sjekke et eller annet, så er det faktisk lys inne der, eller bare vil ta en titt oppi det. Så det er litt sånn små ting, så det er helt dårlig. Sota er ute, så sola er ikke sånn all verdens plagsom når den står på. Vi har vært heldige med vær i dag, hadde gråvær på morgenen i første arbeidsøkta, men sola har kommet tilbake, og heldigvis ble det ikke noe særlig fuktighet ut av tåka som kom, så for det var jo litt sånn bekymring, blir tåka liggende lenge og blir rått og alt det greiene her, og så, men det var bare sånn forbi gående. Bruker dagir kassemod, det er liksom sånn tre gir forover og tre gir bakover på denne her. Har satt på GPS for anledningen, og sånn for å kunne kjøre litt greie linjer frem og tilbake, har jeg mest effektiv. Det blir jo gjerne sånn at så smalt skjærebord må man prøve å være ganske effektiv for å slippe å få for alt for mange ekstra runder. Skifter gir, så skrapper litt i girkassa, litt sånne ting. Det er litt sånn som det hører med på denne girkassemåten. Det synes jeg er artig. Kose meg over å drive og bruke girkassemåten i dagen. Han har ordentlig med arbeidslys og sånne ting, så man ser greit. Helt klart mulig her å bruke denne på kveldstid. Da var det allerede fullt tatt. Det er noe med det. Det blir noen tømminger da når han kjører en såpass liten tresker, men du vet, hva skal man forlange? Så jeg synes det er en artig takk. I lyd selvfølgelig, men moro er det. Dette skjærebordet driver og forandrer vinkler og litt sånne ting når du driver og kjører, så jeg lurer på om det er rett og slett sånn det skal være, litt usikker. Men det ser ut som skjærebordet følger terrenget. Og det er jo tøft da, hvis du gjør det. Det kan virke sånn i hvert fall.
Han ikke så veldig rask til å låse over. Det tar litt tid, men det klart det ikke så stor motor på den heller, så man kan ikke forvente det største pumpa oppi der. Så ja, han nok ikke treskeren for de store jordene og dårlig tid. Det ikke. Men han fin, velholdt, absolutt helt topp. Veldig stille og rolig inn I kuppen på han, det deilig. Så her ser du dør og rattet kan justeres. Så vi da noen knapper på siden da, til litt forskjellige kuppelysere. Så ja, det helt ok. Hvor det måtte. Dette var faktisk en Fiat jeg ramlet over på nettet. Jeg husker ikke akkurat hvem side var heller, det var det dessverre. Men jeg kom over den plutselig, jeg drev og lette etter noen norske map, for det jo mangelvare. Altså det finnes noen få, men de fleste var da I 15, og noen konvertert over, og da mulig, sånn som her på Coast of Norway. Så er det sånn som Bøverdalen og sånne ting, der ligger ikke linken ute lenger. Veldig synd, så man må sette litt av hvordan det på de forskjellige plassene. Noen map mulig å få tak I, men de bærer jo da samme preg som dette mappet da med enkelte memorier. Men jeg har fått tilgang til et kjempestort norsk map etter 4X-map. Der det sånn småtteri som skulle fikses, men hvis jeg klarer også å løse det på en måte hvordan jeg skal få lastet det opp til et sted hvor alle kan laste det ned. Jeg må løse det først. Så det da mulig å lage en serie fra det. Det flotte bygninger, god plass på å bygge, masse skog, masse terreng. Dog ikke sånn som her, men likevel masse terreng, spesielt I skogen, veldig, veldig variert. Og det sett å være en veldig, veldig ordentlig map. Det en person som har modlet det. Den dagen jeg kommer til Jeg begynner å spille på den mappen, skal jeg komme tilbake til hvem som har laget den mappen og sånne ting. Men forløpig så har det vært en privat map. Det har vært delt på en lukka gruppe. Men jeg har I dag snakket med han som har utviklet det og fått tillatelse til å bruke det da. I stedet for også få lov å dele det. Så det hadde vært fantastisk å få til det. Så får vi bare se hva jeg klarer å få til. Det jo da selvfølgelig voldsomt mye større enn mappet her. Men det da norske bygninger og sånne ting, sånn som her. Kjempe map. Så ja, helt topp. Slå av disse streka, det kan være overleggt også. Jeg liker gjerne det. Jeg kan godt bruke GPS, men jeg liker gjerne å slå av disse streka til synes da. Prøver meg litt frem da, og ser litt hva som sagt lyset noe. Det litt sånn gule skjær I det, det jo helt surrønt. Det jo sånn som lyset var før. I dag jo mer blå skjær og hvitt. For det jo helt lys I dag. Jeg ikke helt lys på denne, for å si det sånn. Det en fin lys på. Hvis jeg finner ut hvor jeg har lastet den der igjen, så skal jeg legge ut en link på videoen. Driver jeg også og jobber med den hjemmesiden min, men den må jeg ta litt sånn inn mellom alt andre. Så den får komme når den kommer, når den klar til det. Det moro å kunne få tak I litt gammelt utstyr. Vi kjørte masse gammelt siste gang også, mye gamle strandtorer og sånne ting. Slåmaskiner og sånt da. Det var moro. Det var jo helt nede I 30 hestekrefter på den ene. Den gamle U7-sten på 30 hester. Det jo... Det jo snart sånn orke bare å dra traktoren, men den klarte selvfølgelig en lille slåmaskin også. Så... Helt kanon.
til å klippe litt grann når det gjelder sånne ting som å laste over og sånne ting. Nå har dere jo sett I prinsippet litt isekontroll og overloading. Så ser jeg om du klipper det litt grann da. For det tar jo litt tid. Det ikke så spennende å se på kanolen rusle fra treskerne over en henger eller ikke der det mest action for å si det sånn. Det fint nede ved havet her I dag. Eller fjord må vi vel kalle det. Det stille og rolig I dag. Ikke hver dag det det på sjøen, men helt supert. Alltid så fort gjort når den kan klippe litt. Ser transporthastigheten ganske grei på den. Jeg ser skjæret plutselig endret seg litt grann når jeg satte den ned på bakken. Så det kan tyde på at det følger bakken. At jeg kan si det sikkert. Moro kunne ta litt film forfra og se hvordan treskeren jobber. Bakfra aldri noe særlig spennende svilling på drakker og tresker og sånt. Kjedelig lenge. Så de gangene det mulig, så det veldig greit. Det ofte når de bruker GPS eller Cosplay. Skal se om jeg ikke får lage en episode til om Cosplay en av de nærmeste dagene. Jeg har litt mye å gjøre om dagen, sånn. Både med kanal og litt andre prosjekter, og så skal man bli ut med nå. Så alt er ganske mye å stå I med. Katastrofe. Det kunne vært en skikkelig utfordring å få opp at den tresker ifra elva. Ferden og stille den ble inni der. Stor forskjell. Nå kan dere se egentlig hvor ganske godt sota ruter på denne treskeren. Det jo helt suverent. Litt spent på hvordan det hvis du kjører på natterstid, om du ser noe særlig ut gjennom ruta da, eller man på en måte holder seg til omtrent det samme. Litt vanskelig å si. Det blir ikke noe tresking på natterstid I dag, det I alle fall sikkert. Denne tanken tok sånn, flatt 3700 liter omtrent, ikke noe sånt. Så han ikke sånn veldig stor. Det jo, hvis du går på en New Holland CRT 1090, så tar den vel 12-13 000 liter eller noe sånt.
Så det er jo voldsomt mye mer da. Det er en voldsomt mye større pris og tresker òg. Så man kan jo ikke forlange så voldsomt, da. Gode gamle 15626 er traktoren vi bruker å kjøre i dag. Tenkte vi skulle komme tilbake når vi nærmer oss slutten på jordet. For det tar jo altfor lang tid å ta dette med videoen, så vi ses om et lite øyeblikk, tenker jeg. Slik. Da veit du. Da er siste stripene. Blir vel en tur opp og tilbake igjen, tenker jeg. Og så er vi da omsider ferdig med dette jordet. Det har tatt sin tid. Det har vært en lang prosess i dag. Men jeg har fått testa den godt. Og dette er noen tresker jeg kommer til å kjøpe. For ja, han starter lett. Ingen ulyder i motoren. Virker på å være en god maskin. Så dette blir nok en tresker som blir på gården framover. Jeg kommer til å bruke den på alle jordene, det vet jeg jo ikke, men jeg skal nok få igjen pengene mine om jeg skulle finne på å sette den i gang i framtida også. Jeg har allerede kjørt to lass for salg litt lengre bort på salgspunktet på gården. Første lasset fikk vi vel 30.000 for. Neste lasset fikk vi jo vel 29.000 for. Så nå blir det vel vel litt over et halvt lass, kanskje, for fyll på resten ifra treskeren. Så da blir det noe sånn 15-16-17-18 000 kroner et eller annet sted. Litt vanskelig å si sånn akkurat, for det er jo det der med når prisa plutselig dropper og sånne ting. Det er så veldig vanskelig å si på mappet og denne bransjen. Det er jo når man leverer et stort lass, kan jo prisen droppe helt ti bom på noen sekunder. Og det er jo også veldig avhengig av hvor mye du har på lager, hvor mye, ja, mye som er planta og sånne ting. Alt spiller jo inn. Da har det vært helt ok priser. Så da er det bare å få tømt ut resten og så parkert. Så stikker vi bort, og så selger vi siste rest før vi hiver oss over i faktisk nok en Fendt. Nei, Fendt sier nok en Fiat. Det var en Fiat jeg mente. Og sånne ball, nå bruker vi forskjellige ting, så sier man både det ene og det andre. Ja, vi skal faktisk bruke Fiaten vår til å plukke noen firkantbunter med. Og det blir jo borte ved det jordet som vi var på i forrige episode. Og det største jordet av det som er helt borterst da på andre sida i fjorden, som skal plukkes på. Ikke hvor mange lass vi rekker å kjøre der, men vi skal iallfall begynne, i hvert fall. Så trykker på noen knapper her da, for å se. Jeg får slått av forskjellige ting. Det er sånn, selv om det slår av motoren, så går jo ikke lyset automatisk av på alt her. Så det er greit å få slått av det lyset på overløpsrøret før den ikke tapper batteri helt flatt. Det er ikke så voldsomt stort batteri på den gamle treskeren, men så var det litt forsiktig. Hadde det vært LED-lys, så tåler det å stå litt lengre, for det drar mye mindre strøm. Men om du ikke skal drive med den på en stund, så er det jo greit å få slått av. Da veit du, da får vi kjøre litt Fendt. Er ikke så lange turen bort på gården her, da. Men det er ålreit at det finnes et salgspunkt her borte. Såpass nærme denne jordflekken som vi har fått ordna til. Det er jo det største jordet vi har, og det er jo helt suverent at punktet ligger her, da.
Ja. En grei pris, det. Ble ikke så langt unna det jeg tippa. Det står makstroen på si treskeren i hoppdageren vår. Skikkelig gromming. Så har vi ikke fått parker her, da. Det blir litt sånn for å spare litt tid, så får den parkere litt her og litt der. Altså, får den bare komme seg videre. Så nå får vi se åssen Fiaten er i humør i dag. Ja da, starter greit, den. Trofast, sliter. Tatt med denne flathengeren. Det er jo veldig grei henger å bruke når man skal drive med firkantpunter. Helt åpen, ikke noe gitter og gjerder og sånn å forholde seg til. Veldig greit. Kan arbeide med den fra flere sider. Jeg har jo også en annen henger, men den er oppe på gården. Den er med det. Den er jo en litt annen type. Det er jo treverk på den. Den er jo bare metall. Så ja, han er litt annerledes. Se da hva Fiaten orker. Det er ikke så mye power igjen da, så liksom ikke sammenlignet med T7 vi har brukt, eller masse Ferguson, for den er jo 400, og det er absolutt ikke 400 i den gamle Fiaten. Men han rusler i går, så da får han ikke klage for mye. Fart der, den kan ta litt fart. Det kanskje savner litt. Jeg vet ikke om det er mulig å gjøre noe med det, men jeg kunne tenkt meg at faktisk den girkassemålen gira litt raskere. Han slipper den veldig, veldig langt ned på turtallet før den girer opp. Eller ned, altså før den girer ned, selvfølgelig. Og det gjør at han mister på en måte ganske mye fart. Nå girer jo jeg ned manuelt, og da klarer jeg faktisk å holde farten lengre opp i bakken. Hadde jeg ikke gjort det nå, så hadde jeg antakeligvis måttet gira da ned et hovedgir, og da detter jo farten veldig, da. Så det er sånn. Hvis den klarer å holde den på høygir, så er det ganske ålreit. Da kommer man ganske greit opp igjen. Det er mye enklere på sånn som Massey Ferguson, den store, for den er så sterk, så den spiller jo ingen rolle. Men tenkte jeg skulle falle for fristelsen og sette han i fri utover og så se litt hva som skjer her. Det er jo tydelig at dette, det drar jo på noe voldsomt her. Dette blir litt farlig, tror jeg. Ja, 80. 80, nå vel 80. Jeg kunne fått mye mer her, skjønner jeg. Så skal vel bremsene få bruke seg, tenker jeg. Det er jo ikke sånn man skal gjøre med en traktor i virkeligheten. Det kan bli veldig, veldig farlig for å si det sånn. Det er ikke noe jeg vanligvis pleier å gjøre i spillet, men det var moro å teste litt en gang. Bare se litt hvor fort og det egentlig triller, og det er tydelig at det er bratt. Det man merker veldig godt på nye og gamle traktorer, er jo det at de nye traktorer av de sånn som Massey Ferguson, det er litt helt skjønt, så
klarer de å slippe turtallet veldig ned og likevel holde en veldig høy fart. De har helt andre girkasser, så... Men man kan ikke forlange for mye av en gammel Fiat. Den fint og sånn småttig som dette. Kanskje ikke tippe ned I fjor, det hadde vært litt sånn katastrofe. Det langt ned der. Ups. Nei, og så bratt ned I en fjord der. Det tipperen utenfor der, da game over. Vi får ta den litt enkle varianten I dag. Satt og tenkte litt om jeg skulle laste opp manuelt, men tida har gått så utrolig fort I dag. Vi på 26 minutter allerede, så jeg tenkte at... Da får vi gjøre det på den enkle måten, og så kjører vi en autoload, og så raser vi bort garn, og så gir vi oss for I dag. Jeg ser på det som den beste løsningen akkurat nå, for jeg synes det veldig moro å laste, foruten står jo her borte, så det skulle ikke vært veldig mye arbeid å få til det, men tidsmessig så... lastapparatet og sånn står her, så skulle jeg tenkt ganske greit. Det nå enda noen jorder til her, som ikke plukket opp enda, men det får bli en annen gang. Det kan være greit å få det inn før det blir regn. Men nå har jeg noe fullt plass, så da får jeg hvis jeg ikke klarer å komme oss bort til gården da. Det var ganske godt denne Fiaten, selv med full plass, så synes jeg det en seig maskin. Se her, ja. Sånn som dette kjempemoro. De greiene der som popper opp, og så bare bråstopper du hele maskinen, og så må du ta igjen på nytt, det sånn. Ja, jeg har nesten ikke lyst til å kommentere den gang egentlig. Det flaks at vi var oppe I bratteste bakken på mappet, for da spørs det om vi hadde kommet I gang igjen, I så fall så hadde det blitt første gir. Fort gjort å overhuse litt her, så må det være litt forsiktig. Ups, ja, det kom noe ned her også. Den der dumpa og svingen der jo fort gjort at det skjer ting I. Kjøring I dag, men det ikke noe trafikk å snakke om her, så det går vel bra. Her det jo da blitt flomlys på selveste dagen, holdt på å si. Kanskje ikke hekte bort det, så bygningen her da, prøver vi med det. Men ja, jeg lar nå så lyset stå på ute, og det ses til meg på dagtid. Nå vi girer litt, og så får vi se om vi ikke klarer å rote oss mot denne bakken. Ja da, Fiat jobber på. Det knekt her også, det ikke så bratt den siste her nå. T7, men har noen gamle traktorer stående, så det jo greit å bruke dem litt også. Men, da nærmer vi oss slutten. Håper dere har hatt en fin årlig episode, og så koser dere, og så blitt inspirert, og så håper jeg vi ses I neste episode. Så det gjenstår egentlig bare å si ha det bra, og ha en fortsatt knallfin dag. Ha det!